God morgen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Det er tirsdag morgen, klokka er rett over 8:30, tror jeg. Jeg skal til Maria veldig snart for å podde. Og så skal jeg møte en tidligere kollega til en kaffe i byen. Og så skal jeg hjem hit og jobbe litt igjen. Så det er dagens plan. Jeg vet helt ikke hvordan været blir i dag egentlig. Det vil si litt sånn både og. Men, da har jeg tatt med øredobler. Denne videoen her er i samarbeid med By Olea klokker, som jeg er så heldig å ha vært ambassadør for nå i snart et år. Altså i november er det et år siden jeg ble ambassadør for dem, for da lanserte By Olea klokker. Og altså jeg bruker de her klokkene så mye. Jeg elsker det. Jeg har vist det til dem veldig mange ganger før. Jeg håper det kommer litt nyheter snart. Jeg venter på en mail angående det, så vi får se. Kanskje jeg kan oppdatere det på det i løpet av videoen. Men jeg har noen favoritter. Det er noen jeg bruker mer enn andre. Men de har jo litt ulike modeller. De har jo da... Altså alle ser sånn her ut i liksom stil, med denne type reim, men de finnes i både gullfarga, og de finnes i sølvfarga. Og de finnes, som dere ser, i to ulike størrelser på urskiva, som dere ser der. Dette er det minste, dette er den største. Og så finnes de også med ulike farger da, inne i urskiva. Jeg har jo absolutt ikke alle modellene, jeg har 6 modeller her. Men dette er de mine absolutte favoritter. De to jeg bruker aller mest ligger inne på badet, så jeg skal hente de. Det er nemlig de her to. Oi. Der, de her to. Det er den minste modellen i gullfarga med hvit urskive og i sølvfarga med hvit urskive. Det fine med denne sølvfarga er at den har gulldetaljer, så den passer veldig fint selv om du vil ha gullsmykker til. I dag tror jeg at det her er den jeg skaper. Det er den jeg bruker absolutt mest, den gullfarga med hvit urskive. Jeg bruker så mye gullsmykker generelt, eller gullfarga. Mykker, så den passer liksom til alt, og jeg synes den er superfint brunt og beige og alle de fargene jeg liker. Så den blir helt perfekt i dag. Altså dere ser hvordan den er på håndleddet mitt. Jeg synes den er så fin. Så det er ja, litt om By Olea sine klokker. De ligger på, er det 1495? 1395, 1495, ligger rundt sånn 1500-2000 kroner, så veldig god pris på de. De holder veldig godt. Den her er jo nå, altså alle de her har jeg hatt i et år nå, og brukt de så å si hver dag, veldig mange av de, i hvert fall den her. Og de holder kjempegodt, den ser like fin ut fortsatt. Jeg ser at jeg ikke har stilt den riktig, men det er for at jeg bruker klokka på mobilen. Det blir bare mest sånn accessory for meg. Mye mer enn det blir på en måte en bruksgreie, for jeg har vanlig bare å titte på klokka på mobilen, for jeg har den alltid i hånda. Men jo, du kan kjøpe By Olea på Bjørklund sine hjemmesider, og så tror jeg også det kommer en ny hjemmeside snart, som dere kan sjekke ut. Men ja, jeg linker de i hvert fall under. Nå skal jeg gå og spise frokosten min. Sjekke inn litt på dataen, og se om det er noe jeg kan få gjort før jeg drar. Og så skal jeg dra om ja, halvtimes tid, kanskje. Halvtime, 40 minutter, eller noe sånt. Sånn, da har jeg kommet meg ut. Bussen går om... 4 minutter, så er det faktisk god tid. For en gangs skyld. Så, nå skal jeg til Maria. Tåle litt. Og så videre. Først mobil, så kamera. Nå har vi vlogget. Nei. Podda. Nå vlogger vi. Nå vlogger vi. Nå har vi podda. Episode 31. Jeg føler at vi burde gjort noe ut av episode 30, som var forrige uke. Det glemte vi. Ja, vi burde kanskje vært på oss da. Yay, det er episode 30. Vi får gjøre det på 40 da. I 50. Det er bare nye episoder, jeg kommer til. Ja. Nå skal du vise meg nye steder, så skal jeg dra videre. Jeg er hjemme igjen, og verdens gladeste lille valp. Hei! Se på det ansiktet her. Hei! Hei! Vi har allerede hilst i 10 minutter. Hei, Felix! Å, så fin den er. Hei, det er fin den er. Hei, det er fin den er. Har du sovet du nå? I mange timer? Litt energi. Jeg skjønner det. Ok, jeg var allerede til 9, og nå er klokka 1:30, tror jeg, eller noe sånt. Så jeg har blitt så flink. Nå skal jeg filme noen videoer, både YouTube og Reels, tenker jeg. Prøv å rekke det før jeg skal trene, når Fredrik går tur med ham. Hva er det? Leka di? Ja, jeg skal filme noen videoer nå. Flytt i uka.
så er det fra mandag, altså i morgen, så starter min Autumn Fashion Edit. Og jeg håper jeg skal få alle tingene til Vols i tide. Men jeg skal begynne å filme noe i grunnen og gjøre det, så har jeg litt god tid på det. Vi finner leke. Sitt da! Sitt! Kom da! Kom da! Kom da! En lille luring. Ok, ferdig å filme to YouTube-videoer. Og jeg har dårlig strøm på kamera. To YouTube-videoer, en reel, og nå har jeg satt sånn. Det jeg prøvde å si var, jeg skal nemlig ha en presentasjon i morgen, eller være med på en forelesning, for masterstudenter på Høgskolen Kristiania, som går social media management, social media marketing, som bare 35 minutter om livet som influencer og driver eget sosiale medier bra. Så jeg har sittet og gjort ferdig den. Nå skal jeg komme ut på en løptur, før jeg må støvsuge her, og så får jeg besøk om et par timer, 2,5 timer. Så jeg skal løpe, trene litt mage, støvsuge, rydde litt, dusje, lage mat. Det er bra. Plan of action. Først ut. Nå er det faktisk sol, ser det ut som. Håper ikke begynner å regne. God morgen. Det var det. Onsdag. Jeg står her og lager meg havregrøt. Jeg kjenner at jeg har litt nerver. Altså, det kiler litt i magen. Jeg skal holde forelesning for masterstudenter på Høgskolen Kristiania om halvannen time. Det skal være på engelsk. Det skal liksom være om meg og mitt liv og min jobb, på en måte. Men det skal være på engelsk, og det kjenner jeg at kanskje det er det jeg gruer meg mest til. Men det går nok fint, det også. Det er sånn man kjenner at man lever, liker jeg å si. Når man sier alt og sånne ting og gruer seg litt. Man har godt av det, men det bare er jo... Ja. Men jeg har i hvert fall tatt med den her klokka i dag, som er min andre absolutte favoritt fra Baudelaire. Det er den i sølv med gulldetaljer og hvit urskive. Perfekt. Det er en sånn trekk. Nå skal jeg lage meg for det frokost her, og så skal jeg gjøre litt jobb imens når jeg spiser. Og så kommer jeg til bilen. Ok, da er jeg ferdig med foredraget mitt på Høgskolen Kristiania. Jeg tror det gikk veldig bra. Det var på engelsk, og det var kjempenærmtidende. Men nå er jeg ferdig, og det er så deilig. Det gikk mye lettere. Nå må liksom komme i gang og prate, så går det veldig bra. Nå regner det. Jeg glemte farably, så jeg må se om jeg finner en del du lukker eller noe sånt. Og så skal jeg møte Maria i Oslo borte for jobb. The night away, I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Okay, da er heisen hjemme. Og jeg tenkte at jeg skulle vise dere hvor happy Felix blir når jeg kom hjem. Så jeg tar meg kamera inn, så skal dere vise at han er så lykkelig, liksom. Det er helt vilt. Ferdig å filme en video. Nå skal jeg straks være med på et digitalt event med Estée Lauder. Jeg skulle egentlig ha fått en pakke til det, men den kom i en time til, som jeg ikke tenker. Men jeg skal i hvert fall gjette på det digitale eventet nå. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Nå er jeg på kistorskjent på jobb. Klokka halv ett, jeg har vært her siden 10. Jeg er å ta litt behind the scenes på en juleshoot jeg har. Og jeg tar litt vanlig produksjon som å flyve rundt seg for oss. Det er litt søft vi gjør. Jeg er på en sånn som kan tenke om boka, som jeg har glemt. Så nå skal jeg gå opp, ta litt mer bilder, sende litt lunsj etter hvert, og så fortsette. Ok,
Hjem igjen. Jeg fikk jo aldri oppdatert det noe mer på skitorsenter. Og nå har klokka faktisk blitt 5:30. Jeg har tatt med treningstøyen, så nå da... Altså, det går så høyt. Vært på ski, vi var hjemme 4, rett ut på tur med Felix. Nå har jeg gjort litt jobb. Og nå skal jeg komme på trening. Så må jeg hjem på jobb, litt mer. Jeg har fått 2 pakker i dag. En fra Beauty Act, og en fra Edla. Men jeg er ikke på visere det akkurat nå, så jeg får satse på at jeg kan gjøre det etterpå eller et eller annet nå, eller i morgen. Jeg skal bare komme på trening. God morgen, dere. Nå sitter jeg på gulvet, på badet, med frokosten min, og nå går jeg. Jeg føler at livet er hektisk for tiden, men det går fint. Jeg vet at veldig mye av det er for en liten periode, så det går fint. I går, altså shit for en dårlig vloggedag, jeg beklager. Prøver å bli litt bedre i dag, takk for meg også rundt av vloggen. Ja, sorry, gårsdagen bare... Gud, jeg vet ikke hva som skjedde, det ble så hektisk. Men, det er fredag. Endelig, det trenger jeg nå. Og klokka er 8:45 eller noe sånt, jeg er nødt til å lage meg frokost. Og så oppdager jeg at altså, det er så fullt med MTs igjen. Så derfor så tenker jeg at vi starter denne dagen med å gå gjennom mine MTs i det siste. Og så kan jeg få kastet det på kvittet. Skal vi se, skal vi bare starte da. Det her var grunnen til at jeg oppdaget at det var helt fullt her oppe, for jeg skulle legge opp den her. Det her er Garnier Fructis sin Banana Hair Food, en hårmaske. Veldig god, lukter også helt sykt godt. Jeg har også brukt opp Dr. Greve Pharma sin vitamin C Glow Toner. Jeg elsker alt som har vitamin C i seg, denne var intet unntak. Min absolutte favoritt. Nattserum fra Estée Lauder Advanced Nattrapper. Jeg tror jeg har 3 nye sånne her. Og det har jeg ikke tenkt å gi noe sted, for jeg elsker de. Jeg har også brukt opp Elisabeth Arden sin Retinol Ceramide Capsules, altså nattkapslene. Gode. Lancome sin øyekrem, altså... Ja, den lille øyekremen her. Kjempegod. En av mine favorittfoundations for tiden. Det er noen av dere som har spurt hvilken foundation jeg bruker for tiden. Og det er for det meste den her, Clinique Even Better Clinical. Jeg har nå brukt opp farge... CN52 Neutral, men den er mer sånn hvis jeg er litt brun, så nå, når jeg begynner å bli litt blekere, så har jeg den farge jeg kan bruke. Så det er helt gull, altså jeg elsker den foundation. Og så har jeg brukt opp Ida Berg sin Hydrating Showering Mousse i den grønne. Jeg har brukt opp en Helene Increase Scandamin Conditioner, altså Blonde, The Blonde Conditioner, altså jeg elsker den serien her. Og så har jeg brukt opp Hair Camilla Peel Dry Shampoo. Den her driver jeg kjøpt med nye hele tiden. Den er fantastisk. Handwash fra Urtekrem Beauty i Wild Lemongrass. L'Oreal Shake & Glow. Den her fikk jeg vel i fjor sommer, og nå har jeg endelig brukt den opp. Den er veldig god. Og så har jeg brukt opp en av Clinique sin Take the Day Off Cleansing Balm. Den her hadde jeg nye av, så den, altså, den er så god. Jeg elsker den. Og så har jeg brukt opp NYX sin Micellar Cleansing Water. Jeg har også brukt opp Yves Rocher sin Express Eye Makeup Remover. Og enda en Ida Berg. Men dette er Shower Oil. Jeg tror jeg er en Ida Berg til her, ja. Moisture Conditioner. Jeg har brukt opp sjampoen tidligere. Jeg bruker alltid sjampoer fortere enn jeg bruker conditioner. Biotherm sin body lotion. Dette er min ultimate favoritt body lotion fra jeg var typ 14, tror jeg. Den er så god. Sensitive Coconut deodorant. En til av Camilla Peel til shampoo. Clarins sin Velvet Cleansing Milk. Den her har jeg hatt i dusjen, så den har jeg brukt på morgenen veldig ofte. Den er så god. Jeg elsker den cleansing milk. Altså, det er helt nydelig. Origins sin Overnight Hydrating Mask. Den her er helt rå. Den har jeg brukt opp mange av. Garnier Bio sin Lavandin Krem. Den er også kjempegod. Helene Increase Impure Treatment Oil for håret. Den her er fantastisk. Altså, alle produktene jeg bruker opp, føler jeg at det er fantastisk, fordi jeg bruker det opp. Lumene sin Nordic Sea Cleansing Balm. Også veldig, veldig god. Du må mye nå ta helt av veien. Dr. Greve Vitamin C Serum. Og sist, men ikke minst,
Kaja Cosmetics Bibs Boom Boom Lashes. Den skal jeg kjøpe nye av. Det må jeg huske på. Det var alt jeg hadde brukt for denne gangen. Veldig raskt. Jeg måtte bare bli kvitt det her, synes jeg. Så jeg ligger jo gående med dere. Nå skal jeg gå og pakke ut noen pelpakker, så jeg tenker at jeg skal få ta med på det, altså. Og så må jeg klare å spise frokosten min med meg. Sånn, jeg ser helt like ut for dere, men nå har jeg fått inn opp frokosten og svarte noen mailer. Men, jeg hentet en pakke fra Ebla i går. Skal vi si, ja. Skal vi se på den deliks? Oi, for det første så ser jeg at Ebla oppdater eskene mine. Først var de sorte, nå er de i sånne her farger. Så fine. Jeg har da fått, skal vi se. Det her smykket, som er en sånn, bare en sånn kjetting, holdt jeg på å si. Kjempefint. Så har jeg fått, tror det her også er et smykke, er det ikke? Jo, det her. Smykke og armbånd. Så fint! Og så har jeg fått de her ørebåndene. Så fint, jeg gleder meg til å bruke. Ok, hvilken pakke skal vi se på? Kanskje Chanel, fordi... Skal jeg sjekke rabattkoden her? Ok, jeg skal ha en rabattkode som gir 10% på Chanel. Jeg tror den funker nå. Det er Kaja Maria 20. Nå, vi skal være på kapp. Jeg har plukket den her vesten. Kan hende jeg ta med noen av de antrekkene her når vi skal ha jeg og Maria på fotodag? Fordi vi litt. Så tar jeg sikkert med noen av de, så kanskje jeg kan lukke på da. Jeg skal lukke det nå. Den her. Åh, jeg håper å bestille en sånn her. Like en fra, nesten like, fra... Other Stories i går. Det ble godt jeg ikke gjorde. Og den her. Den var også kjempefin. Det er en genser, og den her er gul! Det blir nok noen antrekk her oppe. Den her jakka, wow, den var kjempegul. Og dette passer. Skikkelig kan være litt små til størrelsen, så jeg går alltid litt opp. Men her har jeg tatt... Størrelse 40, ja. Det her er en brun sånn paperbag-bokse. Den tror jeg blir dødsfin. Og en jeans. Dette skal vi tenke på at noen antrekk ut av. Der, den jeansen tror jeg har, ja. Det var en sånn liten splitt nede. Her har jeg også stått størrelse 40, og det ser jeg at jeg er glad for. For jeg håper at den passer. Ok, det er det jeg plukket opp fra Chanel. Og rabattkoden kommer i 20% rabatt. Nå må jeg bare finne fram 4 antrekk. Og så skal jeg prøve å huske å vise det til de alle underveis når jeg og Maria tar bildet på. Gjøre mitt beste. Da er jeg klar for å dra og hente Maria. Dette er jeansen fra Chanel. Og en av genserne og jakka. Så det blir første antrekk i dag. Da har vi kommet oss til byen på universitetsplassen. For her går den til bilder under takk. Hallo! Vi er litt usikre på om det egentlig er lov. Men ja. Krøller har typ... allerede falt ut omtrent, og vi skal ta 3 antrekk til, men det er fint. Nei, det er så fint. Ja, men se nå. Det skal ingenting til. Det bare detter ut når det er fuktig i lufta. Så sånn er det. Ja, sånn er det. Det er livet med... Ja, ditt har jo gått ut ganske bra. Livet med nordisk hår og regn. Ja, skal vi gå og skifte i hvert fall. Ja. Ok, nå er krøllen også helt hjert av en tur-retur bilen. Men nå har jeg på meg det her fra Chanel. Rund bukse og denne hvite genseren. Altså, den var sjukt digg, den hvite genseren her. Falt du helt inn i noe annet tunne? Jeg har tørt på meldingen. Fikk du en melding din? Nå har vi tatt 2 antrekk. 2 to go. Krøllene holdt til 1. Amy igjen. Ja, vi skal ikke masse for under håret her. Men vi er ferdig til å ta bilder. Jeg måtte bruke det minnekort som jeg har i det kameraet her. I det store kameraet. Så jeg har ikke fått filmet sånn alt mye. For jeg måtte bytte frem og tilbake. For jeg glemte det andre minnekortet mitt. Typisk, det er liksom en sanddag i dag. Men nå tenker jeg faktisk at jeg skal klokka her. Dette er forresten klokka jeg har hatt med i dag fra Balea, den i sølv. Igjen, jeg elsker den, så jeg kommer sikkert til å ha med den på 4-resort-helga. For jeg og Gina, en venninne, skal på tur. Så jeg logger her nå. Jeg kommer ikke til å blogge helga nå, for jeg bare kjenner at jeg trenger en liten pause. Og trenger å bare slappe av litt og ha det hyggelig sammen med henne.
Så jeg lager det her nå. Håper dere synes det gøy å følge denne uka. Og husk, altså mandag i morgen, når denne videoen går der, så begynner min autumn fashion edit. Stay tuned. Jeg har bestilt veldig mye fint fra Sara, H&M og The Stories. Ja, det kommer mye fint. Så dere må følge med på det. Håper dere likte vloggen. Hei. Og husk å sjekke ut bare løsende klokker på Birkeland. Baby, dance the night away, I'll kick my shoes off if I...